gammelt nå slår flamme nok en gang. Av disse slekters tjenersvangre skjød får to elskere sin levefrist. Som stjerne forkorter ved sin død begraver de to sine fedres tvist. Om kjærlighet, om undergangens frø, om fedres vrede opptent i en ild som først de unge slukker ved å dø. Vi tål, og vi vil selv med all vår makt la ting som er usagt her bli sagt. Velkommen, godtfolk! I dag skal vi tilbake til 1595, til Verona. Vi skal til historien om to unge mennesker, Romeo og Julie. En kjærlighetshistorie. Det er en tragedie. Her er det ingen lykkelig slutt. Det er en tragedie som utspiller seg mellom to familier, Tine Capulet og Montagu. På torget møter rivalene for kamp. Tjenerne Grigorio og Samson kommer kledd med sverd og skjold. Oppriktig takk, Grigorio. Vi lar oss ikke dukke. Nei, for da vil vi være dukkement når fienden kommer. Trykker vi blankt. Da kan du lett få deg en dukkert. Jeg slår fort nær i farten. Ja, men du har sjelden farten til å slå. En hund på det huset, Montagu. Få fart på meg. Å få fart på seg, vi sier å flykte. Å være tapper, vi sier å holde stand. Hvis du får fart på deg, betyr det at du stikker av. En hund av det huset, Montagu. Får man til å holde fart i en stand. La Montagus folk komme. Menn eller kvinner, la det kaste seg over meg. Trekk blant. Her kommer Montagus folk. Her er det blanke berget. Få i gang kranger, så skal jeg dette deg i ryggen. Bare du ikke får bena på ryggen. Ikke vær redd for meg. Nei, redd for deg er jeg virkelig ikke. La oss ha lov på vår side. La dem begynne. Jeg hjelper de når de går fritt, så kan de ta det som de vil. Eller som de tør. Jeg rekker tungstøm. Hvis de tar seg det, er det ferdige. Min herre, rekker de tunge til oss? Jeg rekker tunge, min herre. Min herre, rekker de tunge til oss? Er det lov på vår side, hvis jeg svarer ja? Nei. Nei, min herre, er det dyktig tunge? Min herre, er det tunge? Min herre. Er min herre krangleboren? Krangleboren, min herre? Nei, min herre. For hvis de er det, min herre, er jeg med på notene. Jeg tjener en like god mann som de. Men ikke bedre. Vel, min herre. Si bedre, der kommer det slekting av herren vår. Jo, bedre, min herre. Det er løgn. Hvis dere er menn, trekk blankt. Husk å si alle hoggene ditt, Grigorio. Stans! Dere aner ikke hva dere gjør, styrke sverden i scenen. Hva? Drar du sverden mot ynkelig krek? Benvorio, snu deg og se din død inn i øyet. Jeg stifter bare fred. Hjelp meg heller med å skille dem. Dra blankt og stifte fred. Jeg hater Rome som delen deg og alle Montagu. Bit fra deg, din usling. Skal du ned? Spyd! Hva skjer her? Hent hit mitt lange sverd! Nei, krikken, krikken, nå skal du med sverd. Jeg sa mitt sverd! Se, gamle Montagu, han vifter klingen mot meg. Det er hån! Ah, din kjeltring, Capulet! Slipp, la meg gå! Nei, vil du slåss og ikke røre en tå? Fredsbrytere! Rebelske undersåtter! Som har besuddet står med granneblod. Hva? Vil dere ikke høre? Stans deg, villier! Som slukker purpurskillens frøy fra egne årer. Vil dere unngå bødlenes tang, så slipp det sverd en blodig hånd har misbrukt. Og hør en opprakt fyrstinne på helligdommen. Tre ganger før har noe sleivt ord fra dere. Capulet! Om å dygge i vatt borgerfredet og brukt gatefreden. Dere fikk Veronas gamle menn til å kaste all tegn på verdighet. De grep med gamle hender gamle sverd i kamp mot rustent hat. Hvis gatefreden en gang til blir brukt av dere, skal det koste dere begge livet. Jeg gjentar, alle går. De tror dødsstraff. Gang din gamle trekking, si hva du der dere bytte, prosent. Nei. Capulet og dine tjenere var alltid nær frem til jeg kom. Jeg prøvde å skille dem med klingen, da jeg dukket mine tybatt opp med hevet sverd. Han fnøs mot meg og svingte sverdet over sitt hode mens han hugget hull på vinden, som like hel uskatt tidlig tatt. Men hvor er Romeo? Har du sett ham du så godt at han ikke var her nå? Å, madame. En time før den nådde i sol, så ut av østens gyllene vindu, gikk jeg av slentret. Drevet av tunge tanker. Og i en lund av morbærfikentrær, rett vest for byen, så jeg deres sønn, som gikk like tidlig morgentur. Jeg ville gå imot han, men han smatt inn i skogen og forsvant. Det her har han alt vært sett. Når han med tårer øker morgenduggen, og overskyr skyene med sukk. Til og med noe skade på han kan det bli, om ingen leger hans melankoli. Men vet du hva det skyldes, er du farbror? Det hverken vet det, det får jeg vite. Der er han. Gå litt til side.
Vær sikker. Jeg skal nok finne ut hvor smerten stikker. Ja, så bli her. Gidder du ikke å ta skiften nå? Kom ikke til å slå. Her er Romeo. Syk av kjærlighetssorg over hos Berlin. Men det er det forbi. Bare han som helst. God morgen, føtter. Er dagen noen? Knapp ni, ja. Sent kvartinen, som jeg tror. Var det min far som gikk som er sport? Ja, det var det. Hva forlenger du hos timen? Samme det jeg skulle gjøre den kortere. Det er du skulle ta Amors bil. Forskutt. Forskutt? Av hvem? Av henne jeg skutter. Så synd kjærlig, bestandig bak synd og mulighet, kanskje hun venter også. Så synd at kjærlighet kan peile sin vei til målet. Skjønn den selv er blind. Hvor skal vi spise? Striden her, hva hjalp den? Nei, ikke si det. Jeg har hørt det hele. For altså hat, men elsker hverandre så verre. Og kjærlighet som hater, og hat som elsker. Og alt dette noe skapt er ingenting. Og lette tyngde alvorstunge fra oss. En søvnlig våkenhet, en våken søvn. Slik er min elskap som jeg ikke elsker. Hva? Lever du ikke? Jeg vil ha gråte. Hva henger du meg for? Ditt hjerte synk. Jeg kikker kjærligheten. Elsker å synk. Og nå sørger også du. Dess tyngre gjør du sorgen som du tok på meg fra før. Straks ut av del i smerten er den steget. Og det som blir mer som før var alt for meget. Bare vær min venn. La meg så følge. Nei, du kan ikke gå fra meg slik. Du krenker meg. Fint, jeg er tapt. Det rommet du ser er ikke meg. Jeg er her ikke mer. Men fortell meg alvorlig hvem du elsker. Alvorlig skal jeg stønne. Ikke stønne, men snakke alvorlig. Alvorlig talt, du. Elsker jeg en kvinne. Jeg sikter ikke til det. Og jeg sikter jo godt. Ja, du traff Blink. Min elsker deg, skjønn. Skjønn, Blink er lett å treffe, skjønner du dette. Det er skjønt å bo. Hun rammer seg ikke lett av Amors pil. Hun har Diana Svett, armert med dyd som ikke lar seg true av kjærlighetens veke barnebue. Mitt råd er, ikke tenk på henne, glem det. Så lær meg hvordan glemmer jeg å tenke. Gi din øyne frihet og se andre skjønner. Du vil bare føle at hennes hvis vi desto mer for meg. Men både Montegur og jeg er vunnet av samme dam, og det befaller lett for gamle menn som også holder fred. Ja, godt navn har dere begge. Men, herre. Ja, Frid. Hva blir svaret? Jeg svarer deg nå som jeg svarte deg før. Mitt barn er enda fremmed her i verden. For 14 somre så hun enda ikke. To somre til vil legge av sitt skrud, for hun er moden nok til å stå brud. Men yngre kvinner blomster altså mødre. For tidlig visste en så tidlig blomst. Hvert håp jeg aldri hadde slukt i jorden. Så på min jord er hun prinsesse Håp. Men vind da, eller Paris, hennes sinn, hvor hennes vilje er også min. I aften holder jeg en årlig fest, og mange har blitt innbudt dit som gjest av mine venner. Hvis du vil, så kom og øk mitt tall på den jeg synes om. Kom, følg meg nå. Og du, din lemming, klemmer meg ved rona rundt, print fram til den du står navn på der. Si den at jeg er velkommen til min fest i natt. Finne det som står skrevet her. Jeg kan nok ikke skriften og bokstavene. Det står at skredderen skal stå ved sin nest og male den ved sin kost. Vi må gå til skriftkloket. Nå er det et øyeblikk. Ja, god kveld, mine. God kveld, mine herre. Kan de lese? Jeg har skjedd en skrift i min elendighet. Men kan de lese, mine herre? Ja, hvis jeg kan bokstaven og språket. Hva gjør jeg beskjed? Nei, vent da. Jeg kan da lese. Signor Marino med fru og døtre. Grev Anselmo og hans vakre søstre. Mercutio og hans bror Valentino. Signor Valentino med fetter Tybalt. Min onkel Capulet med fru og døtre. Min skjønne niese Rosalind. Et utsagt selskap. Si, hvor skal de samles? Hjemme hos oss. Hvor holdes det til? Hos min herre. Ja, det burde jeg ha spurt om først. Min herre er den store rike Capulet.
så sånn at det ikke er huset måndager, så kom og knekk halsen på en flaske vin. Kapellets tradisjonelle fest når du samler inn blant alle vakre kvinner i Verona. Gå dit og sammenligne med henne dem jeg viser deg, og du vil uten tåke for blikket se at din svane en kråke. For å se slik og ekte dans, men for å glede meg ved hennes glans. Julie! Julie? Det vares. Julie! Julie! Nå har jeg det ut. Julie! Nå! Marihøne! Julie! Jesus! Hvor min datter? Rop en dame! Sånn jeg 12 år gammel hadde nøydom jeg. Jeg har alt ropt. Julie! Her er Julie. Hun vet ikke at Paris er fritt. Har du dropt meg? Jesus, hva det tom som? Din mor! Vel, her er jeg! Hva vil du meg? Jo, saken er... Gå ut en dame, vi må snakke på tomhåndsson. Jeg ombestemmer meg. Kom tilbake, Anne. Du kan få bli her. Du vet, min datter har en vakker alder. Ja, alder, men det skulle jeg sagt på timen. Ja, snart 14. Ja, snart 14. Jeg kunne ventet 14 penner på at hun enda ikke er 14. Jeg fatt bare 4, da, men... Hold opp. Prøvesdagen. Når er den? Den er godt og vel om 14 dager. Ja, godt og vel og bra er det. På kveld før brødfestdagen, da blir Julie 14 år. Ja. Susanne og hun. Guds fred med kristne sjeler. Tok fra meg min Susanne. Dere var like gamle. Hun var for god for meg. Nei. På kveld før brødfestdagen, da blir Julie 14 år. Ja, nok om det. Hold opp nå, er det sånn. Ja, jeg er holdt opp. Åh, Gud, du er den vakreste jeg har ammet! Tenk om jeg kunne leve til å se deg bli gift. Det emnet jeg tenkte å ta opp er akkurat det. Giftemål. Hva tenker du om det å bli gift, Julie? Denne æren har jeg ikke drømt om. Æren? Var ikke jeg din amme, så ville jeg sagt at de suget visdom fra ditt mors bryst. Vel, kort og godt, den djerve Paris gir deg kjærlighet. Åh, en mann, Julie. En mann som hele verden. Ja, den beste blomsten i Verona sommer. Ja! Åh, en blomst er han! En riktig blomst, Julie. Hva sier du, Julie? Kan du elske denne herren? I kveld vil du møte ham på festen. Studere hans unge ansikt som en bok. Og vinn det skjønne, skjønne pennen har skrevet. Vinn ham! Og ta del i hans yttre og indre verd, og du blir ikke mindre. Nei, større! Men får kvinner til å svulme. Si meg, kan du like hans frieri? Jeg vil se om jeg liker det. Det kommer an på om jeg liker det jeg ser. Frue, gjestene har kommet og suppeen er servert, men de roper på fruen og spør etter frøken, og tjenerne skjeller ut ammen, og alt står på hodet. Jeg må inn og varte opp, men kom med det samme, vær så snill. Den gleden kommer godt som kommer bra. Der så står det slik jeg vrider om. Jeg vet ikke, herre. Du kunne lære fakkel og flamme seg. Du har fått andre kvinner vakre nok. Jeg svevet du i en krokkdokk. Du grobber den etter dansen, ta hennes.
Det blir saligeres da. Kan jeg elske før i natt? Synes jeg ikke at jeg har lyst til å samkjøre den før i kveld. Den stemmen kjenner jeg. Hei, du, Hedvig Sverd. Det blir så enkelt. Julie Svette Tybalt oppdaget nemlig rolig på festen. Hva er det for henne? Hvorfor raser du? Og Kvitse, vår uvenn, innbudt av seg selv og driver gjøen oss på festen vår i kveld. Hun er unge Romeo. Å, ja, den skurken Romeo. Vær rolig, gutten min. La ham i fred. Han ter seg som en verdig adelsmann. Og sant å si er Verona stolt av den kjekke, veloppfatte ynglingen. Jeg vil ikke for hele byens rikdom at han skal forulempes her, i mitt hus. Så vær rolig. Ikke bry deg om han. Det er min vilje. Hvis du akter den, så vis deg vennlig. Ikke vær så bister. Den minen høver dårlig på en fest. Høver slik en skurke, så vil jeg ikke tåle. Han skal tåles. Din gipling, han skal tåles, har jeg sagt. Si. Hvem er verdt? Er du det, eller meg? Så du vil tåle han. Gud, fri meg. Du lager mytteri blant mine gjester. Du vil ha bråk. Ja, du er rette mann. Men onkel, dette er en skam. Hold munn, herr nesevis. Nei, jaså du. En skam. Du skal nå komme til å angre dette. Du trosser meg. Et velvalgt øyeblikk. Ja, godt sagt, venner. Gå, du er en flabb. Hold fred nå! Mer lys, mer lys! Å, for pokker, jeg skal nå få deg tann! Ja, venner, le! Ro og tomhånd møter vilt sine skjellige ved sammensøte! Jeg går! For hva spilte jeg skal baller med saken søte drikke bitter galle? As helpless as a kitten up a tree, and I feel like I'm clinging to a cloud. I can't understand. I get misty. Er det nå han uverdig følt sin trang? Profanerte telkeskrin hennes. Når mine lepper da går pilgrimsgang, og solen ikke har berøring. Elskis. Nei, kjære pilgrim. Din rette ånd har hånden handlet. Plass i den. At pilgrimshånd berør helgenhånd blir mottatt som et kyss fra venn til venn. Er helgen og pilgrim ikke noe? Den bruker litt i bønn. Kan min hånd nå deg, så forunder munnen samme. Styrk deg stro med deg. For bønner må sin helgen gi efter. Så gi efter, mens jeg prøver bønnen skrefter. Det er luttret til munnen. Min syn sa han fem. En synd som min retter overtok. Fra mine, skjønne tid, gi meg igjen min synd. Mitt lam, din mare gud, julet din mor vil klase med deg. Og hvem er moren? Bevares, unge mann. Min frøkens mor er fruen her i huset. Vektig og dyrig frue. Jeg annet hennes datter selv. Jeg kan love at han som kaprer henne blir rik på gull. Er den en kaffe lett? Det er med klinen min fine kjenner. Kom, nå er det ikke den aller best. Vi går. Vel, vel, så får jeg takke dere alle sammen. Ja, edle herrer. Og god natt. Bær fakkelen inn, og så til sengs. Kom hit, Anne. Fortell meg, hvem var den mannen der? Hvis han er gift, har skjeden vært for streng. Da tror jeg graven blir min brudeseng. Nei, det er Romeo, en Montagu. Et enebarn av slektens uvenn. Alt mitt hat sprang all min kjærlighet. For tidlig så jeg han, og dette vet jeg nå for sent. For dystert elsker og gryr når jeg må elske den jeg dypest skyr. Hva sier du? Et vers jeg nettopp lærte av en jeg danset med. Julie! Ja, straks. Forbi er festen hus, da. Ja, da går også vi. Romeo og Julie har falt for hverandre og er fodeshus forelsket. Så finner de ut at det er fra familie som er to bittre fiender. Og Tybalt, Julies fetter,
er ute hevn over sin fiende fordi han våget å komme på festen. Festen er over, men Romeo, han vil ikke hjem. Hvordan kan det gå hjem når hjertet mitt er? Kiss me this morning. Hysj. Hva er det for et lys som gryr bak kruten? Det står i øst, og juli er solen. Det er min herskerinne. Den jeg elsker. Akki, den visste det. Se hvordan skinnet hviler mot en hånd. Akki, det var handsken på den hånden, så jeg fikk røre det skinnet. Hun taler. Ta med min lys, engel. For du står så stråleklar over natten mot meg. Romeo, Romeo. Hvorfor er du Romeo? Fornekt din far ditt navn. Men vil du ikke? Sverg på at jeg har en kjærlighet, og jeg er ikke lenger en kapelett. Skal jeg forstå litt eller svare? Det er ditt navn som er min fiende. Du er deg selv, og i Montagu. For Montagu er ikke hånd, fot, arm, ansikt eller noen annen del av mennesket. Åh, hva er et annet navn? Hva er et navn? Den blomst vi kaller rose vil lufte like lykkelig uten rosens navn. Og het han ikke Romeo, ville Romeo beholde sine kjære fortrinn uten den navn han bærer. Romeo, kast ditt navn, og for ditt navn for ingen del av deg. Ta hele meg. Da tar jeg deg på ordet. Kalven vil elske deg, så er jeg omdøpt, og aldri mer er Romeo fra nå. Hvem er du da? Gjemt i natten trenger jeg inn mine skjulte tanker. Navnet mitt kan jeg ikke si det hvem jeg er. La meg selv bli avskyelig, kjære Helgen. Hvis det stod skrevet, sønner jeg med deg. Er det ikke Romeo, en Montagu? Ingen av dem, hvis du bryr deg imot. Men si meg, hvordan kom du hit? Hvor havmur er høy og klatrer over. Dette stedet blir døden hvis en av mine frender ser deg her. For kjærligheten svinger fly over. For ingen mur kan lukke elsker ute. Så har kjærligheten makter vi den våge. Så blir mine frender stanser ikke meg. Men får de se deg, vil de drepe deg? Ditt øyerom er større fare enn et snes av deres vær. Det er mild i blikket, så jeg verden mot hele fiendskap. De må for all verden ikke se deg. Jeg skjuler meg for den bak nattens kappe. Men la dem komme, hvis dere elsker meg. Å drepes fort av dere sa at det er bedre enn å savne deg og drepes langsomt. Du vet at natten har maskert mitt ansikt. Et jomfruflus brant ellers på mitt kinn fordi du hørte hva jeg sa i natt. Helst klinget jeg meg til sted og skikk og nektet alt. Men bort med ytre former. Ja, skjønner Montagu, jeg er for øvn. Og derfor kan du tro jeg er lettsindig. Men tro meg, jeg skal vise meg mer trofast enn den som bedre vet å spille kostbar. Døm ikke min lettsindighet som svakhet, som nu den mørke natt har brakt for dagen. Jeg sverger ved en gudsignet måne, som jeg forsølver av litt fruktræskroner. Det er ustadig. Ikke sverg ved det som hver måned skifter fase i sin bane. Men hva skal jeg sverge ved? Nei, ikke sverg. Men hvis du vil besterge av deg selv, den skjønne Gud som er mitt avgudsbilde. Så sant mitt hjerte elsker. Nei, ikke sverg. Skjønt du er all min glede, så har vår pakt i natt ikke gjort meg glad. Den er for rask, for ubetenkt, for brå, for lik et lyn som alt er borte før en rekker å si det lyner. Min venn, god natt. La sommer gjøre knappen om til blomster, skjønner til vår neste sammenkomst. God natt, god natt. Gitt vinen gjør deg vel. Hvilken samme fred jeg føler i meg selv. Forlater du meg nå, så føler jeg lengsel. Hva kan din lengsel stilles med i natt? Din troskap er litt for min egen. Den har jeg alt gitt deg, før du rakk å be. Tre ord, min venn, og så god natt for alvor. Hvis du oppriktig elsker meg, og hvis du vil bli gitt meg, så gi i morgen bud jeg sender hjem til deg om hvor og når du vil at vi skal vies. Min frøken? Ja, kom i straks. Men er din hensikt ikke ren, da ber jeg deg. Min frøken! Ja, kom i straks. God natt. Jeg sender bud i morgen. Overlatt meg til min sorg. God natt. Det gjør vondt å skylle deg. Helt sa jeg deg god natt til denne dag. Ditt øye må få søvn. Ditt bryst må få fred. Akki, det var søvnen på ditt hvileste. Nå må min skriftefar bli med din med lykke. Jeg vil be han stå meg bi. Så ser man det. De to unge i vår kjærlighetshistorie er forlovet.
Romeo oppsøker presten sin, Lorenzo, for å få hjelp og gifte seg med sin Julie. Den blomsten brer sitt sarte dekke om en residens for gift og legedom. For lukten kvikker alle pulser opp, men smaken stanser hjertet i din kropp. To konger fører krig i urten saft, som jeg selv er en god og en dårlig kraft. Men går det hele i det dårliges favør, vil ormen ete planten som dør. God morgen, broder. Signe til møtesten. Hvem hilser meg en så tidlig munn? Av målfull besøket slutter jeg at en bekymring må ha vekket deg. Hvis ikke, har jeg kanskje rett i at vår kjære Romeo ikke være i seng i natt. Nei, visst. Men ingen hvile var så min. Gud bedre. Har du vært hos Rosalind? Hos Rosalind? Det navnet fra min far er glemt. Garlig kval det innebar. Si det, min sønn. Men hvor gikk du så hen? Jeg skal si det før du spør igjen. Jeg var på fest hos fienden i går. Og da var det en som brått ga meg et sår. Og fikk et sår av meg. Og jeg ber deg om i oss begge hele legnom. Jeg bærer ikke en dag. Jeg ber selv for den fienden som får meg selv. Tal åpent. Den som skrifter dunkelt får dunkel avlatt. Snakk så jeg forstår. Sagt like ut. Den skjønne datter til den rike kapelet var denne penil. Og skik vant i henne som hun vant meg. Og nå gjenstår det bare å bli samfunnet av deg. I hele ekteskapet. Å, Sankt Franciscus. Slik du skiftes sin, har du alt glemt din kjære Rosalind? Det er en ung mann kjærlighet et spill, som kun øye vil, men ikke hjerte vil. Guds mor, hvor mange sjøer har ikke du grått for, Rosalind? Se, du har fremdeles på ditt skinn en flekk av gråt du ikke rakk å vaske vekk. Du skiftes sin. Forsynd da overalt. La kvinner falle, alle menn har falt. Ja, min kjærlighet har alltid gjort deg sint. Din kjærlighet? Nei, at du elsker blindt. Ved graden, sa du. Skulle det bety at jeg ba deg grave frem en ny? Kom da, din vinglekopp. Det er kun én grunn til at jeg slutter opp om deg. Hvis Helle følger denne pakt, må slektsat vike for en fredens makt. Ja, kom. Jeg står på nåler. Gå langsomt. Forte først og snubler det. Skulle noen gi beskjed til noen andre på den tiden, i 1597, måtte de skrive brev eller sende bud. Julia sender ammen som bud til Romeo, slik hun lovte. Psst! Kan du føle deg blitt med å forfatte dem, og det hun bare meg sier, det skal jeg holde for meg selv, for jeg skulle bare få sagt det at hvis de fører henne på avveien, som det heter, så vil det vært en ordentlig ugjørning mot en adelsdame, for det er det hun er. En ung og flott frøken. Så hvis de spiller falsk denne, så vil det vært usselt og dårlig. Anne, hilsen din frøken her skal rinne fra meg. Jeg er mitt løfte på... Oi, Jesus Maria! Åh, jeg skal si det gitt! Hva skal du fortelle henne? Du lar meg ikke få snakke ut. Jeg vet at de lover, og som jeg skjønner så er det... Riktig løfte fra en kavaler. Ben finner påskudd. De lover til skriftemål, og så prøver Lorenzo i ettermiddag. Han vil vie oss. Se, her har du for bryet. Nei, ikke tale om ikke en penny! Jeg er en heldig mann. Min frøken er en ung og fin dame. Av og til så tuller jeg med henne, så sier jeg at Paris er mannen for henne. Jeg blir en hvit som det hviteste laken. Men sier jeg, begynner Rosmarie og Romeo på samme bokstav? Jo, altså. Begge begynner på R. Nei, ikke driv av med meg. Det låter jo som en hund når det knurrer, sånn... Det låter så pent da, når hun sier det som det var Rosmarie. De hadde blitt bra hvis de hørte det. Hils din frøken fra meg. Ja, tusen ganger. Jul får beskjed fra ammen og kommer seg til Lorenzo.
smile til denne hellige handling så den ikke vender til sorg. Amen. Slutt vår Herre sammen med Guds ord. At hun blir min er nok. Se, der har vi bruden. Og Julie, da vi munnsmusikk brøt den drømte lykke vi to gir hverandre her ved dette kjærmøtet. Kjærligheten i meg er blitt så stor at jeg knapt kan regne halve av min rikdom. Voldsom glede for en voldsom ende. Den før i sin triumf, som ild og krutt fortæres i sitt kyss. Den beste honning gir avsmak nettopp ved sin lekkerhet og svekker appetitten ved sin sødme. Elsk rolig, og din kjærlighet vil vare. Son den, før sene kommer den for snare. Tybalt, Julies fetter, har enda ikke glemt at Romeo kom til festen. Han er ute etter hevn over sin fiende. Nå leter han etter Romeo, som han ikke vet har blitt sin kusines ektemann. Romeo! Mine følelser overfor deg kan uttrykkes slik. Du er en feiging. Tybalt, grunnen til mine gode følelser overfor deg er så sterke at du unnskylder din hilsen. Du unnskylder ikke at du har krenket meg. Her stanser vi litt, for her kommer historiens første katastrofe. På denne tiden slåss voksne menn med sverd for å hevde sin ære. Tybalt vil slåss, men Romeo vil ikke skade en Julies familie. Det som skjer er at Romeos beste menn forsvarer Romeos ære. Han vil fekte med Tybalt, men Romeo går i mellom. Og under Romeos arm blir vennen drept av Tybalts sverd. Det blir for mye hva Romeo kan takle. Tybalt! Ta tilbake feigingnavnet du ga meg! You love me, please don't judge me. Got my hands tied, the power's above me. Don't shoot the messenger, I'm just a puppet here. If you wanna place blame, then look to the puppeteer. Family, fortune, envy, jealousy, privilege, passed on, legacy, secrets, sabotage, borderline, felony, suicide. Jeg ber om rettferd, fyrstinne. Du må blø den som har tatt Tybalts liv. La Romeo dra! Han drepte, men med vennens hevnmotiv. Hvem sonde for vennens tapte liv? Vel ikke Romeo. Alt han gjorde var å ta et liv loven ville tatt likevel. Han må få overgrepet straks rømme byen, eller la seg drepe. For bønn og bortklaring er kold. Ingen gråt for sonen er vold. Så ikke prøv. La Romeo straks forsvinne. For Tasan er hans siste time inne. Vær likende bort, og la vår vilje råde. Den medik dreper som i drapsmenn nåde. Romeo snakker tilflukt hos sin skriftfar Lorenzo. Han får vite at Fyrstinnens dom og flytte fra byen. I mellomtiden får vi vite hva som har skjedd. Han drepte Tybalt. Men Gud, har Romeos hånd utløst Tybalts blod? Ja, dyste dag det har den. Vet du hva? Hos menn finnes ingen troskap. Alle hykler og er slemme. Men hvor er Peter? Nei, vet du hva? Hvem skal si
ditt navn hvis jeg i 3 timer gift med deg forbanner deg. Men slyngel, hvorfor drepte du min fetter? Min slyngelfetter ville drept min mann. Men hjem til skylden dumme gråt. Min mann som Tybalt ville drepe, lever. Og Tybalt som ville drept min mann er død. Det er utrøstefullt. Så hvorfor gråte? Finn han. Gi min ring til han. Be han komme og ta et siste farvel. Som om det ikke var nok for våre 2 unge, sa Julies far nå bestemt at Julie skal gifte seg med Paris. Han vet jo ikke at hun allerede er gift med Romeo. Hysj, da kommer moren. Da skal du få høre gledelig nytt. Åh, kjære mor. I triste stunder blir man glad av gleder. Fortell meg hva det gjelder. Jo, Julie, du har en god far som har pekt ut en gledesdag for deg som yndling på din sorg. Den kommer like brått på meg. Hva er det for en dag du snakker om? Du må se for deg. Tidlig torsdag morgen vil den unge, belevende ridder Grev Paris gjøre deg til sin lykkelige brud i St. Petersburg. Nei, mor, jeg ber deg fortelle far at ikke vi gifter meg ennå. Der kommer han, så kan du selv fortelle oss selv, se hvordan han tar deg. Har du sagt det du lager har bestemt? Hun takker nei. Vent litt. Den tok jeg ikke. Den fikk jeg ikke med meg. Hun vil ikke. Hva? Hun takker ikke ja. Å nei, du prinsesse vil ikke. Gjør deg i stand til torsdag morgen med Paris i St. Petersburg. Far, jeg ber deg, hold tålmodighet og hør på meg. Nå skal du høre på meg. Du gifter deg på torsdag. Hvis ikke vil jeg ikke se deg på mine øyne mer. Paris, som tror han skal giftes med Julia, oppsøker presten Lorenzo. Men Lorenzo, som allerede har viet Julie til Romeo, ber Julie late som at hun likevel vil gifte seg med Paris, fordi han har en plan. På torsdag, det er fristen kort. Ja, min svigerfar vil ha det slik, og jeg vil ikke stagge han når han har hast. Men de sa de ikke vet hva piken vil. De går en krokvei, slik bryr meg imot. Hun gråter vilt i sorgen over Tybalt, så kjærlighet har vi talt lite om. Nå finner hennes far det farlig at hun gir seg etter for sin fetters sorg. Så han har fremskyttet bryllupet. Ja, da vet du hvorfor det haster. Se, der har vi jo piken. Vel møtt, min frøken, eller min frue, på torsdag. Da blir du min frue. Det som må skje, vil skje. Har du kommet til munken for å skrifte? I fall jeg svarte skriftet jeg for dem. La han få vite at du elsker meg, da. Si fra meg, fader. Er de ledige, eller skal jeg først komme til messen i kveld? Ja, belagt ønske datter. Jeg er ledig. Min herre, vi må be om ensomhet. Ja, Gud, fri meg fra å hindre sakramentet. Men torsdag morgen, da vekker jeg deg tidlig. Lev vel til da. Sting, tør du å komme hit og gråte på meg? På meg finnes det ingen håp om redning mer. Vent, mitt barn. Jeg skimter et slags håp. Det krever like desperat aksjon som denne handling selv er desperat, men hvis du har slik viljestyrke at du heller vil ta ditt eget liv enn å gifte deg med Paris, så tør du kanskje ut i deg på noe som ligner døden. Hvis du har mot det, så har jeg midlet. Gift meg med Paris? Nei, be meg heller hoppe ut fra toppen av et tårn, lyske mellom 20 boblad slanger. Godt. Gå deg hjem. Virk munter, og si deg villig til giftermål. I morgen er det onsdag. Pass på at du er alene på ditt rom, og la ikke ammen ligge på ditt rom om natten. Drikk så denne giften. Puls og pust vil da stoppe, og du vil ligge kald og stiv som et lik. Og i denne lånte likhet med et lik skal du få bli i 42 timer. Når familien tror at Julie er død, vil de legge henne i kirken. Presten lover å sende et bud med brev til Romeo, så han vet om planen og er der når hun våkner. Gå hjem. Vær sterk. Jeg sender straks et brev. På
ekteskapet klargjøres til bryllupsfest. Den tror jeg kler meg best. Men snille Anne, la meg være for meg selv i natt. Har du det travelt, trenger du min hjelp? Nei, mor. Vi har alt gjort alt klart til morgendagens høytidsstund. Når vi vil helst være alene. God natt og kom fort i seng så vi, du trenger søvn. Farvel. Gud vet når vi ses igjen. Thank you.
fortvile. Der kan du ruste. La meg dø. Saga sted, en skjebne Romeo og Julie led.